Det jeg skal snakke om, det er veldig mye basert på den siste 1,5-graders rapporten til FNs klimapanel. Men det som vi også gjør her, er å skape litt blest om 2-gradersmagasinet vårt. Og jeg vet en del lærere i salen, og jeg vet at veldig mange av dere som bruker den kunnskapen, oppdaterte klimakunnskapen, som kommer hvert eneste år i Bjerknessenteret, og som NTNU og Handelshøyskolen er med på, og vi har gode sponsorer som er med å få ut disse magasinene. Klimastatusen for 2019 er ganske enkelt at vi har en endret innhold av CO2 i atmosfæren. Nå i september måned, eller oktober måned, så kan vi notere oss for 408,54 ppm. PPM står for parts per million, milliontedeler i atmosfæren. Og det er 3,03 opp fra samme måned i fjor. Og for å sette det litt inn i perspektiv, når jeg foreleste for studentene mine for 10 år siden, så pleide jeg å vise veldig tydelig at det økte med 2 poeng i året. 2 promillepoeng. Vi har også ikke bare så øket selve innholdet CO2 i atmosfæren, men den økningen foregår nå også raskere. Min ekspertise er fortidsklima. Jeg jobber med å rekonstruere klima mange millioner år tilbake i tid. Og at de siste 3 årene så har vi spesifikt gått inn i varme perioder. Altså perioder i geologisk tid som er varmere enn den vi lever i i dag, og varmere enn den vi kommer til å leve i 2100. Og vi har sett på alle grensebetingelsene som styrer klima, og det kommer til å komme ut en del heftige publikasjoner nå i høst, så viser at det som skjer nå, og det som vi lever i nå, har vi ingen analog til de siste 1 million årene. Det innholdet vi har av CO2 i atmosfæren nå, har vi ikke hatt på jorden på 3 millioner år. Det skjer hurtigere, og det er drevet av andre drivere enn det vi har sett i geologiske perioder. Det er bare noe vi har slått fast, og det er mer og mer tett og ny kunnskap som viser dette. Og utfordringen er jo at vi alle på jorden lever i dette tynne lufthavet. Vi er helt avhengige av det, vi deler på det, og vi bidrar til det på godt og ondt. Skal vi se. Hvordan ser så global oppvarming ut? Altså, temperaturen har steget 1,05 grad på 100 år. Og det er gjennomsnittlig, noe som betyr at det er områder på jorden hvor temperaturen har steget mye mer. Blant annet på Svalbard, hvor temperaturstigningen ligger på mellom 2-3 grader i løpet av de siste 100 årene. Det som vi ser på her, det er været som endrer seg hvert eneste år. Og de røde farvene her, da er det varmere enn normalen, og de blå farvene er kaldere enn normal. Og normalperioden er 1950 til 1980. Og nå fra 70-tallet så ser vi at denne vekslingen av vær endrer seg. For klima, det er vær over 30 år. Den globale oppvarmingen gjør seg nå veldig tydelig. Det blir mindre og mindre blåfarver. Vi ser at oppvarmingen skjer mest på den nordlige halvkulla, hvor de fleste kontinentene ligger, og aller mest oppe i Arktis. Dette er den globale oppvarmingen som er målt i alle meteorologiske målestasjoner i verden. Det vi må stille oss til spørsmål, det er jo om vi tåler... Det var da voldsomt da. Denne var kjempesensitiv til de som kommer etterpå. Om vi tåler 0,95 grader til. For hvis vi ser på de endringene som vi i dag observerer i de globale klimasystemene, med smeltet is, stigende havnivå, mer ekstreme hetebølger, veldig store variasjoner i værsystemene våre, så vet vi også det at dette vil bli forsterket i en verden hvor temperaturen stiger ytterligere 1 grad. Og nettopp derfor har jo FNs klimapanel og forskere jobbet med å prøve å beskrive forskjellene på hva er en 2-graders verden, i forhold til at hvis vi kan klare å bevare temperaturen under 2 grad, helst ned mot 1,5 grad. For akkurat disse varmerekordene som vi har sett de siste årene, og dette er jo bare et eksempel fra sommeren som var, 24. juni i Europa, med ekstreme hetebølger, ekstreme temperaturer. Jeg hadde en kollega som sa at han er i Frankrike i 46 varmegrader uten aircondition. Det er ganske tøft. Det varte bare noen dager, men i alle regioner i verden, i alle de store kontinentene, så ser vi for det eneste år så settes det nye temperaturrekorder. Og temperaturskalaen dipper veldig ofte over 50 grader. Det betyr at hvis denne trendene fortsetter, så vil det være områder i verden hvor mennesker ikke kan bo sommerstid, med mindre da de har tilgang til teknologi, slik at de kan kjøle seg ned. Og slik vi står i dag, så passerer vi 1,5 grad rundt 2040. Og det er så viktig å huske på at det er ikke bare den historiske utslippen vi har hatt frem til nå, som gjør at vi passerer 1,5 grad. Det er de historiske utslippene, pluss alle de utslippene vi har fra i dag,
og frem til 2040. Noe som betyr at innenfor disse årene her, så har vi også et handlingsrom til å prøve å begrense temperaturstigningen så mye som overhodet mulig. For ellers så begynner vi å nå opp i det som vi klimaforskere kaller for høye og farlige klimaendringer. Og det betyr det at når vi passerer 2 grader, så gjør vi noe med økosystemene våre. I noen tilfeller så kan ødeleggelsen av økosystemene være irreversible. Det betyr at hvis et korallrev er dødt, og selv om vi klarer å få ned den globale temperaturen, så betyr ikke at det korallsystemet vil gjenoppstå. Så de siste halvannet år så har det kommet ut 3 klimarapporter som viser oss veldig tydelig at klimaendringene skjer mye hurtigere. 1,5-rapporten som jeg har snakket om, som viser forskjellen, hva en halv grads temperaturforskjell utgjør. Vi har også kommet til en rapport som viser endringene på land. Og det er klart det er jo ikke bare klima som påvirker endringene på land, det er også hvordan vi tar for oss. Hvordan vi alltid bygger 20 meter brede motorveier i de absolutt beste dyrkningsområdene vi har. Vi legger IKEA og nye boligfelt på det som er kanskje den beste jorden vi har hatt, som vi har fått dannet siden istiden. Dette er noe vi må ta høyde for. Og ikke minst hva som skjer med alt som er frosset på jorden. Altså det være seg frosne innsjøer, telen, så ligger de store permafrostområdene og isdekkene. Det skjer hurtige endringer der som vil påvirke oss. Vi bor på en planet som er sånn at dynamikken henger sammen. Noe som skjer i en del av klimasystemet, for eksempel på høye breddegrader, vil påvirke lavere breddegrader. Vi er uløselig knyttet sammen med havstrømmer og vinder på denne planeten. Og hva sier så blant annet den 1,5-gradsrapporten om virkningen? Vel, hver eneste ekstra økning vi har og opplever i temperatur, det vil bety øket risiko. Og den viser så tydelig at det er mye sterkere virkning av 2 grader enn 1,5 grad. Og mye større risiko også for å krysse det som vi klimaforskere kaller for vippepunkt. Og akkurat vippepunkt, det betyr at vi får endringer i et system som gjør at vi krysser et grensepunkt, som gjør at kanskje endringene går enda hurtigere. Et eksempel på det vil jo være for eksempel permafrostområdene. Når Arktis blir såpass varm at permafrosten begynner å tine, og permafrosten inneholder mye aggressiv klimagass, altså metan, som vil føre til da en ytterligere økning av temperaturstegningen i disse regionene. Vi har også de store regnskogsområdene, som er en veldig viktig klimademper. De absorberer mye CO2, de binder mye CO2, men de har også en fantastisk effekt med at de produserer sin egen nedbør. Så de er kjempeviktige for å holde fuktigheten i viktige regioner og sørge for at folk kan leve og bo der. Med en veldig hurtig nedskogning så vil også regnskogsområdene kunne være et vippepunkt. Det samme vil isbremmene som ligger utenfor isdekkene, disse isbremmene som ligger delvis og flyter og delvis er satt fast i på havbunnen utenfor Grønland og utenfor Antarktis, når disse bremmene bryter opp, så vil ikke de påvirke havnivået, men de kan føre til en voldsom akselerering av havnivået, fordi at de holder på isen som ligger da på, som er mange tusen meter tjukk, som ligger og presser og vil ut i havet. Og der ligger havnivået, som kan akselerere havnivåstigningene. Så forskjellen mellom 1,5 grad og 2 grad er visualisert på mange måter, og dette her er jo litt sånn kunnskap, men det påvirker arktisk sjøis, korallrev, biologisk mangfold, havnivåstigning, fiskerier, matkorn, og også hetebølger og ekstremvær. Jeg skal gå inn og vise litt detaljer. En amerikansk kollega med han sa, half a degree and 2 worlds apart. For det var ganske stor forskjell på en 2-gradersverden og en 1,5-gradersverden. Hvis temperaturen stiger 2 grader, så er 90% av verdens korallrev død. I en 1,5-gradersverden så kan vi faktisk klare å bevare 30% av dem. Hvis vi ser på det biologiske mangfoldet, så det er også en veldig stor variasjon. For eksempel insekter, som vi har hatt mye fokus på, i en 2-graders verden, så opplever vi at oppimot 20% av insekter er død globalt, mot litt over 5% i en 1,5-graders verden. Og vi vet at insekter spiller en stor rolle på den, hva vi kan ta ut og hva vi kan dyrke, med hensyn til pollinering. Planter, så ser vi en 15% død av globalt planteliv i en 2-graders verden, mens rundt 7% i en 1,5-graders verden. Og vi ser også en fordobling av antall virveldyr som dør i en mye varmere verden. Dette er kjempeutfordringer for oss. Det er også en utfordring at det vi produserer vil bli vesentlig mindre i en varmere verden. For det er sånn at når temperaturen stiger 1 grad over høysletten i USA, hvor de dyrker mais og de dyrker soybønner,
For 1 grad så vil man produsere 7% mindre mais. Og det som dyrkes i USA, det kan vi egentlig se på som verdens matvare, egentlig matvarefond. USA er et av de landene som ikke bare produserer nok mat til sitt eget forbruk, men også selger. Hva vil skje i en varmere verden hvor disse storprodusentene produserer vesentlig mindre, og vi blir flere milliarder mennesker på jorden? Det er en kjempeutfordring. Vi ser også at det er en formidabel økning av nedbør. Det er 20% mer nedbør i Norge nå enn for 100 år siden. Og det er vel kun BKK Lyse Energi som synes at det er gøy til å se slike tall som dette. For snakker vi om forsikringsselskapen og byggebransjen, så baker de disse kostnadene allerede godt inn i hva vi må betale for å bygge nye hus, for å sikre det vi har, og ikke minst også for å noen ganger rydde opp i store flomkatastrofer, som gjør at folk får ødelagt hus og hjem, eller vi ser også at infrastruktur, store veianlegg og bygder blir rasert på grunn av mer ekstremvær. Sånn som i Otta. Lur var de som bygde Rødlandhusene sine her oppe på 50-60-tallet, og mindre lur de som bygde da ut Otta sentrum på 80- og 90-tallet. Og dette ser vi veldig mange steder. Det er ikke bare klima, det er også faktisk hvordan vi bruker kunnskapen vår når vi skal bygge fremtidens samfunn. Vi må tenke veldig annerledes. Havnivåstigning. Vi ser at etter hvert som temperaturen stiger, så vil også havnivået akselerere. Og ved 1,5 grad så vil havet stige 26-77 centimeter over dagens nivå. Men ved 2 grader så vil det stige ytterligere 10 centimeter. Det betyr at millioner av mennesker blir mer utsatt. Og her er det store usikkerheter, på grunn av at vi snakker om de største kroppene av is på jorden, også Antarktis og Grønland. Og hvordan de responderer, det er noe som vi enda forsker veldig mye på. Arktis sjøis. I en 1,5-graders verden så ble det isfritt Arktis en gang hvert århundre. I en 2-graders verden vil dette skje minst en gang i 10-året. Veldig stor forskjell på et viktig økosystem. Så det dette krever er en rask omstilling av samfunnet. For at vi skal begrense oppvarmingen til 1,5 grad, så må vi redusere utslippene med 40-50% innen 2030. Det er et formidabelt oppdrag. Og alle de scenariene vi velger må gå i netto null rundt 2050. Det betyr at vi tar ut like mye CO2 av atmosfæren som vi slipper ut. Negative utslipp vil være helt nødvendig for å nå dette, men det vil også være risikabelt. En måte å få ned utslippene på er jo for eksempel å plante enormt mye skog. Men den skogplanten vil jo da gå på akkord med blant annet den ekstra maten som vi må dyrke når vi blir flere mennesker på jorden, og det at det blir vanskeligere å dyrke mat i en varmere verden. Så her møter vi oss i døren. Vi må totalt endre den måten vi bruker energi på. Vi må ha fokus på grønne byer og bygninger. 50% av jordens befolkning bor i dag i byer. På slutten av dette århundre vil 70% bo tett i byer. Derfor må den måten vi bor på bli mye smartere og energibruken. Vi må endre transport. Her ser vi masse som skjer i Norge, men globalt så er det store utfordringer. Vi må få en renere og mer effektiv industri. Og vi må også hente klimagasser ut av luften. Og det er også synergier mellom FNs bærekraftsmål og det å løse klimautfordringene. Synergiene det er helse, ren energi, byer og samfunn, et mer ansvarlig forbruk, mer ansvarlig produksjon, og det at vi klarer å redde mer av liv i havet. Og så er det trade-off. Redder vi klimaet, så er det ikke sikkert at vi klarer å utrydde fattigdom og sult, og det er ikke sikkert at alle får tilgang på energi, på samme måte som vi har i Norge, og vi vil også ha en utfordring med rent vann. Men det er flere synergier enn trade-offs, og det er kjempeviktig å kommunisere. Disse rapportene som har kommet fra FNs klimapanel, og spesielt 1,5-gradersrapporten, de er på mange måter skiltet på døren til en verden som vi ikke kan gå gjennom. Og så er det heller ikke sånn at alt er liksom sommerfugler og engjørninger og popcorn og gratis iskrem opp til 1,5 grad. Og så bryter helvete løs. Fordi at klimaendringene, det er noe vi står i akkurat her og nå. Og derfor så krever det også at vi løser utfordringene her og nå. Takk for meg.